Vad tänker du? Mm. Ja, den har ett bein i hvert fall. Den har det, ja. Mm-hmm. Fortell. Gjemmer liksom beinet sitt litt tilbake. Ok. Og hvordan går den med ett ben da? Liksom tar beinet frem, og så... drar den kroppen sin etter det. Akkurat. Ja. Så hvor sitter det ene beinet da? Det sitter på venstre side. Ok, på venstre side. Over kroppen eller under kroppen? Eller? Under kroppen. Akkurat. Ja. Men hvordan greier den å dra seg fremover? Er det noe? Det liksom klistrer fast beinet sitt, og så bare kryper mot det.